Jeg er på vei å hogge litt tre her, til du på at du tenkte å bygge huset ditt i denne episoden. Ja, nettopp. Jep, så jeg har suve, og så resten skjer sånn her. Holder vel det? Weeho! Jeg lager litt mer planker. Det er helt greit. Oh, 20 mer planker. 20, wow. Så jeg har et stack av 49. Så er det noe jeg synes jeg burde legge fra meg i skattesista. Jeg har ikke vært med på meg i turen, men vi klager at jeg bygde den blokken. Ni av disse, ja, og ni av de. Åh, dette er kule. Skattesista. Så, vi må få bygge huset ditt, ja. Eller kan ikke bygge ferdig mitt hus først? Det hadde vi en avtale med Sugur. Ja, ok. Det kan vi gjøre. Ok. Ok, vi må brenne masse cobblestone. Det må vi. Vi legger masse cobblestone oppi der. Oppi hva? Oppi den ovnen. Se oppi ovner. Det er oppi den. Se. Legg masse cobblestone der. Jeg legger alt jeg har, ja. Sånn. Du kan ikke legge mer, ja. Ah, jeg kan ikke legge. Fordi nå er den full sånn. Da tar jeg tar det. Jeg tar kull. Vi har 7 kull. 7 kull, ok. Så kommer jeg opp med 7 kull og begynner å brenne. Tror du det er noen som kommer til å se på denne veggen? Ja. Ok, den ovnen er i flamme. Hva? Da. Jeg fant det er litt kull oppi her. På en jeg sikker i denne gangen. Ja, yep, her var det kull. Jeg tenkte og ro litt i denne episoden. Hvorfor det? Billig. Hvorfor vil du det? Det er sikkert kanskje jeg finner noen en ny spennende biom. Som jeg kan utforske. Spion eller bion? Bion. Hva mener du? Bion. Hva er bion? Det er sånn for eksempel denne skogen her. Det er en bion. Ok, men ikke gå deg vel. Nei, jeg skal men ikke råde. Men du kan ikke bli med å bygge på huset mitt da? Ja, det var en god idé. Jeg... Så... Nå har jeg 8. Sånne. Vi må få bygge ferdig gulvet til andre tasse og taket her. Sånn. Vi må få bygge ferdig dette taket da, Billy. Det må vi gjøre. Jep, det må vi. Jeg tar og venter litt inn i ovnen. Nei, det er kanskje litt kjedelig å gjøre det. Jep. Men vi trenger... Hvor mye har det som er vi har igjen? Vi har 2 oppi der, ja. Det har vi! Se på det da. Nå var det en ting. Jeg tenker... Nei, det var knapp. Så det var pinne der. Så lager jeg en pinne. Hvor er sverdet mitt? Så hadde du noe sverd? Ja. Hva var det av? Jern. Du ga meg et. Og jeg drepte deg i forrige episode. Stemmer det? Ja, det gjorde du. Jeg har ikke det svaret. Det kan jeg si deg at jeg ikke har. Jeg har ikke det svaret der. Det kan jeg si deg at jeg ikke har. Jeg har ikke det svaret. Jeg har litt. Sånn. Det må jeg få plante. Hva? Har du tatt det? Hva da? Hæ? Hva? Har du sett den der laggen igjen? Men ikke planten der. Ikke noe der inne. Ikke noe der! Hva er det? Det går fint. Det blir fint vær igjen. Yeah! Fint vær er fint. For kroppen. Sånn. Det er der.
Det var fint. Sånn. Ja. Men vil du ha sånn lite hus som han i minste huset for gutta Krutt hadde? Hæ? Vil du ha sånn hus som han min... Altså, han som hadde minst ut på gutta Krutt hadde? Og det der treet tenkte jeg at vi kunne fjerne. Men hvilket tre? Det var bare tre. Ja. Ok, har det kommet nå? 11 var. Sånn. Ikke der. Der. Akkurat der startet jeg. Du ser, hvis dere ser den jordplattformen der oppe i lufta, det var der jeg startet. Ja. Ikke kan sånn. Du gå, du? Mm. Kan du gå... Stå der. Jeg mistet ikke noe liv. Jeg vet, jeg sitter bak på vengen der. Åh, jeg klarte det! Hva klarte du? Hopp over der hit! Jeg klarte det. Så vi drinker noe der. Åh. Det vil jeg også prøve. Nei, stopp! Jeg bygger. Åh, jeg klarte det nesten. Jeg klarte det. Vi hopper! Du, nå kan du gjøre det herfra. Nå er det bare å hoppe tre blokker. Jeg kan prøve å hoppe tre blokker da. Jeg klarer ikke når jeg går ned. Det er bare tre. Nei. Yeah, jeg er level 6 faktisk. Det visste jeg ikke. Åh, det var nesten. Hei, pig, pig. Jeg vil ha litt mat. Sånn. Da sjekker jeg hva jeg kan lage med disse type skattene. Jeg kan prøve å lage meg rett sverd. Det går ikke. Har jeg noen sticks? Nei. Har jeg ikke, da må jeg gå opp og få hentet meg det. Wow. Kom igjen da, sånn. Au. Du gikk forbi en treblokk. Gikk jeg forbi. Ups! Jeg er oversånd. Ja! Jeg parer hånden. Oi, det er... Ok, akkurat denne delen her må vi klippe vekk, Billy. Hvorfor det? Fordi jeg gjorde noe feil. Hva gjorde du da? Bare ingenting. Du trenger ikke å bry deg. Du trenger... Ok, jeg fjerner ikke. Vi har... Akkurat i dag har jeg tenkt til å skaffe meg et... Ja, ok, det virket ikke som jeg ville. Redstone trenger meg ikke til rødt sverd. Det er noe annet. Hva trenger man da? Jeg tror jeg vet hva det er. Hva er det? Det er en sånn skikkelig sånn rød, kjempefin... Og jeg vet hvor man finner den. Hvor da? I Herobrine sitt slott. I Herobrine sitt slott? Ja. Ah, nå kom jeg på hva vi kunne gjøre i dag. Det er ikke Herobrine sitt slott. Men det er noe annet. Hva er det? Det er skatteslottet. Oh yeah. Bark. Bruker alt. Jeg bruker ikke alt for lang tid på det, og du trenger ikke du å bry deg. Du sa at vi kunne bygge huset mitt til deg i denne episoden. Det sa du bare. Det kan vi gjøre, ja. Nå, det er en bøy. Og dette, det slottet finnes bare ett sted på hele jorda i Minecraft-verdenen. Ja. Så den er ikke noe vits. Jeg sjekker hvordan det går med det fine treet mitt, ja. Jeg skal hugge det for å lage meg en båt. Fordi jeg tenkte å lage en liten... Aha! Jeg fant havet. Åh, det snør ikke. Det går fint. Get away to fall in love.
Jeg skal lytte etter deg etterpå. Jeg skal bare begynne. Jeg skal gjøre sånn at det kommer masse stone når jeg kommer tilbake. Det begynner å snø. Kul! Nei, jeg trenger en til. Kul, jeg elsker deg. En til. Jeg trenger bare... Legge sykkelig på meg. Trenger bare en til, trenger bare en til. Trenger bare en til. Jeg trenger bare en til. Trenger bare en til. Trenger bare en til. Jeg trenger bare en til. Hva er det du synger? Hvor mye er det i den? Nei, der. Hva er det? Men en ting som jeg vil prøve. Er det bare verktøykassa, så lager jeg en kullblokk. Det er et tyrk. Jeg har trykket på feil. Fem, sånn. Jeg skal bare ta litt cobblestone, ja. Kan vi... Kan vi klippe vekk det med at jeg hugger tre? For det har jeg ikke noe lyst til å ta med. Vi tar med det. Ok, det går fint. Kan jeg kaste fra meg? Fem sånne. Den. Hvor er det båt på lista? Oi. Du trenger trespada. Ja, det hadde jeg glemt. Det glemte jeg helt. Skal vi legge oss? Nei, vi jobber litt på natta. Ja. Skal vi skru den til hard nå? Nei, vi må få med noen ordentlige dører. Ja, hva var det skru den da? Kommer jeg med en ny trappe da? Jep. Oi, du, se hva vi har greid. Hva da? Hele dette er helt perfekt. Nå er det bare å bygge resten av taket. Er dette loftet? Er dette andre etasje? Nå kan vi legge oss. Du sover utenfor senga, men det går fint. Jeg sover i den ytterste. Sånn. Der sover vi. Hæ? Brønnen hiver du? Hæ? Ja. Visste du at den der brenner evig? Hva da? Jeg har hørt et rykte om at den der brenner evig. Men er det sant eller ikke? Brenner den evig, seriøst? Nei, det gjør den ikke. Den gjør visst ikke det. Så brukte jeg en nykel på den. Hvorfor lagde du den? Den koster en redstone. Jeg hadde en redstone. Den fikk du fra skattesista, vel? Jeg hadde den bare. Jeg visste ikke at jeg brukte redstone til den.
Aha. Jeg har noen dører. De der er de dørene som zombier kan ødelegge. Hvorfor ser jeg ikke armen min? Men der... Du husker å avholde stjerne. Hæ? Hva er det å avholde? Og gjøre sånn at de ikke ser det seg. Ja, nå er det du som har gått pass på den, og nå må du passe pass. Ja, det gjør det. Du ikke det, eller? Ja, det. Hva var det jeg skulle med din? Sticks. Å, det greide jeg. En sticks. Ja, det kan. Trenger en til. Fem sticks. Nå har jeg bygd ferdig taket. Skal vi bare gruve her. Nå gjør vi kjempe. Hva er det nå da? Nå jobber vi kjempe. Nå kan du bli med og jobbe med huset mitt. Men nå jobber vi kjempe med det her. Vent litt. Nå da, jeg driver og skal lage en båt. Og ja, jeg trenger jo en spade, for det er sånn langt som vi har. Ja, en båt! Yeah! Lag en til meg! Jeg lagde en som var mørk. Vi trenger blokker. Stopp, ikke skade meg! Ja, fordi du brukte den venstre på den. Og ja, du som tar den, ja. Bare, hæ, hva ser du? Og så bare, åja, det er du som tar den, ja. Takk. Ja, sånn. Jeg kan jo ikke ta den. Kan du egentlig hjelpe meg litt med å få gjort ferdig det her taket? Ja, men det er ikke noe stein som jeg kan bruke. Vi trenger mer kobbelstein, det trenger vi. Trenger vi mer kobbelstein? Japp. Ok, jeg går ned i grøven. Hva sa med deg? Ja, her er kobbelstein lagt av meg. Man kan bare hente det i et blokkkiste, altså. Vi har veldig lite cobblestone igjen. Eller nei, vi har 18 og en stack. Bør det holde? 18 og 2 stack. Jeg glemte helt at vi hadde noe blokk sist, da. Jeg tar ett stack. Okay. Jeg tok et stack. Og 13. Så det er et stack oppe, eller sånn. Eller skal vi grille litt mat snart? Vi bør også grille litt mat. Jeg tar, og så legger jeg der. Ok, jeg kan skaffe oss litt mat. Jeg koker litt mat. Ok, vi skaffer oss litt grann mat. Jeg tror det er 6, ok. Ja, man kan jo finne det opp i noen ovner, ja. Sånn. Så tar jeg... Hvor er den der? Hvor er maten min? Jeg satt opp igjen til. Vi skal dele på maten, da. Ja, det gjør vi. Så setter jeg opp to sånne. Sånn. Jeg spiller litt på piano. Jeg kan skaffe oss en dør, ja. Jeg kan skaffe oss en dør. Lag deg en annen trekkverk. Nå kan jeg få en superidé. Hva da? Gå over det der fjellet. Og se om du finner noen andre type tre.
Jeg kommer med deg med en jernøks. Ok. Vi går opp det fjellet. Der er det sikkert noen annen type. En annen type planke. Det håper jeg bare står så mye. Skal vi se. Jeg kan gå helt opp. Jeg tror at... Ku! Drepte en ku. Nei, se. Det er noen lyse. Jeg tar dem. Og du kan... Jeg tar kua. Ja. Det er... Ja! Yes! Oh yeah! Oh yeah! Du, se der oppe! Du, vi ser henne. Så du det? Ja, jeg så. Ja! Det er en flyve øy. Det var en flyve øy. En bitteliten flyve øy med tre. Da setter jeg denne her på koking, da. Skal jeg gjøre det? Jep, jeg tar litt sånn. Yes, vi fant noe vanlig tre. Men jeg hater å snuble. Oi, jeg skammer meg ikke. Det er veldig masse. Beklager, folkens, for at det er bittelitt grann lag. Det er mer lag enn meg. Vi kan jo komme opp og hente litt senere også. Hvor mange har jeg med meg? 12. Fant jeg faktisk. Eller den lyven? Nei. Sånn, da lagde jeg litt grann mat. Er det ikke bare om båt? Så kan det være gul. Hva? Hvorfor skader jeg meg? Oi! Jeg mistet nesten ikke noe liv når jeg gikk ned, men jeg mistet litt liv etter vi er her. Har du tatt noe av maten min? Har du tatt den kalkunen der? Eller var det jeg som tok den? Ja! Åh, det er ikke bare du har sånn steik! Ja. Den deler vi på. Hvis vi har fått den til. Ja, jeg skal gå og finne en til ku, ja. Vi skal skru. Jeg tar den på hard. Skal du settings? Skal du ta den på hard? Hard. Det var den jeg sa at det var uferdig at du hadde. Ja, vi må prøve å finne litt til da. Er den på hard nå? Jep, det er den. På hard kan man sulte ihjel. Ja. Da kan man dabbe av å sulte. Jeg lager en siste. Og jeg skal ro litt i huset, ja. Ui. Nei, det er kanskje kjedelig for oss. Så jeg nå ser på, da ødelegger jeg. Sånn. En siste. Det blir natt! Ok, jeg skal bare ned i cellene litt. Er det noe sted jeg kan... Oppe kan du spåne monstre! Det er ikke så ordentlig lyst opp. Nei. Nei, hva skal vi gjøre? Jeg har et jernsverd. Jeg tettet igjen. Tettet igjen hvor? Tettet igjen der hvor det kan komme monstre. Ikke gjør det! Hvorfor ikke? Det er seng her. Det er så mye sånt. Jeg kan bare sikre, er det så mørkt? Det er jo faktisk, jeg har glemt noe av det. Så kan dere komme edderkopper her også. Wow. Ok, hva skal vi gjøre? Jeg bare lager så mye fattelig. Å du, jeg har masse sånn her. Jeg kan lage en... Si sånn da. Jeg har 40 sånn. Du, ja. Jeg kan tette igjen.
igjen da. Ja, noen skader meg. Ok, kan du spåne monsteret der oppe? Kan du spåne monsteret der oppe? Jeg lager redstone-lamp. Hvor lagde du den? Vi bruker en fakkel. Jeg kastet en fakkel. Her er den. Jeg spiste litt mat. Er du sikker på at det ikke kommer til å spåne monsteret der? Nå trenger jeg køll. Fire køll. Der er det en zombie på døra. Hva er det en zombie på døra? Få se. Hva? Den ødelegger døra! Den ødela døra meg! Ok, den dreper meg. Shit! Jeg fikk en sært av gull! Åh! Pass deg! Du må... Ok, hva skal vi gjøre? Wow! Det er skummelt med zombier. Jeg fikk en jernspade også. Shit, det er skummelt på hard! Du må lage en pisten. Ok. Du tok den. Kan jeg få den gulle... Ok, så, men jeg må... Magisk. Tok du den ikke? Jo, jo, jeg har den på meg. Men, kan... Jeg hører en zombie. Det er skummelt, ass. Det er kjempeskummelt. Det er så skummelt. Tror du det er bedre med en Santa? Jeg kaster fra meg... Vi bør ikke... Jeg kan gi deg tips. Vi bør ikke gå... Ok, hva skal vi gjøre nå? Jeg må få litt armor, jeg også. Ja, jeg må få litt armor. Ok, du kan få dem i Santa... Gullamen. Her kommer den. Sånn. Jeg er så redd. Tittel. Hva? Den skremte meg. Det kan komme en tarantella. Det kan komme. Vi må tette igjen. Vi må tette igjen. Helt. Hva kan vi gjøre? Cobblestone. Har masse cobblestone. Da tar jeg og tette igjen der. Sånn, nå kan ingen ta oss. Eller bortkjent fra oppe, kan du spåne ting da? Er du oppe? Åh, jeg skulle jo lage fakler til Samir. Det er ikke lurt å være nede i gruven nå. Du kan spåne monstre. Jeg var litt sulten. Nå kan du spåne monstre her også. Så hadde jeg litt kull på meg. Og dere? Nei. Her. Wow! Jeg har hørt en zombie. Hva skal vi gjøre? Skal vi gå opp og legge oss? Skal vi gå opp og legge oss? Billy, hvor er du? Det er fint. Jeg har så vært nødt til det innerste. Er det morgen? Jep, mye.
Hvor mye skade tar dette? Ganske mye. Du har ikke mer med den der armen på. Det er sikkert skade mer armen. Døde en zombie der. Jeg blir så redd når det blir natt. Jeg er litt kanin. Hvorfor skal du drepe da? Ja, vi kan steke kalkun! Fordi man får jo kalkunkjøtt. Oi, en hule. Det er en hule med fakler. Ja, vi har søsken. Det er så jævlig! Ja, ja, det skal jeg ta med. Men det er til meg selv. Du vil dele på det. Ja, vi deler jo på alt. Jeg må lage meg igjen. Jeg vil dele på alt. Hæ? Dele på alt. Hæ? Er du egentlig snart for å bygge deg huset ditt, ja, så får du ditt eget hus. Du har et eget hus allerede. Ja, men sånn liksom... Ingen går opp i eget hus. La besøk eget hus. Jeg er oppi der, jeg er... Hva er det? Jeg skal høre det så innmari når jeg detter ned sånn en sted. Kan jeg nå ta noe? Der. Oi! Hva er det her? Hjelp! Hva skjedde? Døde du? Døde du, Willi? Ja. Døde du? Nei, så synd. Bare tulla. Har jeg noe snakke på meg? Ja, det er mye bra. Ja. Ok. Ha det, alle sammen! Ha det! Vi har gjort episoden ferdig, og her var vanskelig. Men det gikk. Yeah. Og det er det som var det viktigste.